Han ville vekk fra Norge og søkte om reisestipend. Vennen Bjørnstjerne Bjørnson arbeidet utrettelig for å samle inn penger til Ibsens utenlandsreise, og gode borgere i byen ble oppfordret til å gi et pengebidrag for at den fordrukne dikter Henrik Ibsen skulle komme seg utenlands og bli reddet ut av sin misere. Men motgangen ga også et annet resultat. Dette at alle var imot meg. Måtte fremkalle en stemning. Der fant sin befrielse i kongsemnene. Her hentet han sitt stoff fra kongesagaene. Stykket skildrer, som så mange av Ibsens dramaer, brytningene i den som tviler på sitt kall. Premieren fant sted på Christiania Teater januar 1864. Ibsen instruerte selv stykket. Det var siste gang han satte i scene. Da teppet falt, ble det ropt på dikteren, og da han viste seg, ble han møtt med stormende applaus. Den 5.4.1864 gikk Ibsen om bord i det første dampskip som la fra kai i Kristiania den våren. Han dro til Italia. Det skulle gå 27 år før han atter bosatte seg i hjemlandet. Her i Rom er der en velsignet fred til å skrive i. Avgjørende og betydningsfullt for meg er at jeg kom i tilstrekkelig frastand fra vårt eget til å se hulheten bakved alle de selvgjorte løgne i vårt såkalt offentlige liv. Bjørnson fortsatte å samle inn penger hjemme i Norge så familien Ibsen kunne overleve i Italia, og oppmuntret ham stadig gjennom sine brev. Du dør, fanden ikke. Du er seig, modig, doven. Sådanne folk dør aldri, din BB. Men Ibsen var alt annet enn doven. Han slet med tre prosjekter samtidig. Et av dem var keiser og Galileer. Dramaet om den romerske keiser Julian som fornektet kristendommen. Så gikk jeg en dag i Peterskirken. Jeg var et ærende i Rom. Og der gikk det med en gang opp for meg en sterk og klar form for hva jeg hadde hatt si. Nå har jeg kastet over bord hva jeg i ett år har pint meg med, uten å komme noen vei.